Denne vaskemaskinen fra Whirlpool har mange fordeler. Den nemlig svært energibesparende og ekstremt effektiv i forhold til andre maskiner. Vaskemaskinen kan ta opp til 7 kilo tøy av gangen, noe som tilsvarer klær fra 3 til 4 personer. Jeg anbefaler alltid å vaske ved lave temperaturer, og det mange grunner til det. En av grunnene at det mer miljøvennlig. Men klærne varer faktisk også lenger hvis du skrur ned varmen. Derfor kan du være glad for at maskinen utstyrt med et program som vasker ved bare 15 grader. Til tross for den lave temperaturen kan du trygt regne med at tøyet blir rent. Resultatet tilsvarer faktisk en 40-graders vask. Med Sixth Sense-teknologien optimaliseres vaskeresultatet, slik at energiforbruket blir lavest mulig, samtidig som fargene på vasken bevares, uansett materiale. Du behøver heller ikke å tørke det vaskede tøyet rett etter at vasken ferdig, takket være Fresh Care Plus-funksjonen, som holder tøyet friskt ved å forsiktig riste opp i det i opp til 6 timer. Denne modellen også en flott ekstrafunksjon som heter Clean Plus. Den fungerer på 3 forskjellige trinn, som heter intensiv, daglig og hurtig. Intensiv beregnet til vask av svært skittent tøy og fjerner gjenstridige flekker. Daglig til fjerning av hverdagsflekker, og beregnet til å fjerne lettere flekker fra tøyet. Hvis du ikke har så god tid, kan du faktisk vaske 3 kilo tøy i en syklus på bare 30 minutter. Og det virkelig raskt. Ikke nok med det, du får også mange forskjellige programmer å velge mellom. Blant annet finnes det et program for jeans, dyner og hvitvask. Husk varens skyld og måle om modellen kan stå der du vil ha den. Du i tvil om noe, så sitter vi alltid klare til å hjelpe deg over telefonen.